Let's drink. Hva var det? Det var magic. He came and went. Kan jeg spørre? Det sånn som sånne sing-along-greier på karaoke. Ja, hei, ho-ho. Det er magi. Så vi kan ha hoppe-magi, vi kan ha acid storm, og vi kan ha freeze. Og vi har freeze magic, ja. Stilig. Det kunne jo prøves. Men, ok, hvor var den? Du må bla opp. Åja, innpå her, ja. Ok. Opp der. Ah, stilig. Sjekk hva du har da. Så må du trykke på der, og så må du... Jeg har Ice Saver. Det er tydeligvis kan jeg cast... Eller, er det den her, det? Remedy, det er sikkert. For å få bort poison og sånn shit. Ja, det ble jo vel det. Cure Water. Ja, du kan heale. Den dråpen der dukket opp over høvet på oss når vi healet oss, og det gjordes. Det er det sikkert. Ja, det er det Cure Water. Det er det fiendene har brukt hele tiden. Ice Saver. Ice Saver tror jeg er for å caste ice på sverdet til Odin. Så du kan være bedre mot... Ja, og så var det vel noe snakk om at vi... At jeg fryste dem når jeg slår, sikkert. Ja, og så var det vel noe snakk om at vi trengte det dit vi skulle. Så det er jo kjekt at vi gikk der. Ja. Men la oss se litt igjen hvor vi skal nå. Hvordan få fram maps? Kult, ass. Ja, det trodde jeg. Nei. Men vi ser hva som skjer på det kartet her, skulle jeg si det her. En skilt, da. Dette her ute er ikke noe av det. Det er mulig, det justerer hvordan characteren oppfører seg når det ikke er vi som styrer dem. Det er det nok. Det er det, vet du. Og det her er bare irrelevant, men... Der hadde jeg faktisk mer rett enn... Water Palace? Åja, ok. Eller det jeg sa der, make a more sense enn jeg egentlig hadde tenkt over. Det make a faktisk all the sense. Men jeg synes jeg så... Mener, husker jeg i alle fall at det var en eller annen plass vi kunne ha brukt som tau. Bare det her, det tror jeg. Jeg bruker hjertet. Nei, du, vent, jeg vet. Gå tilbake. Oi, nå er vi jo begynt der. Det er bare ett hus. Men jeg tror jeg vet hva Rasmus snakker om. Let's go. Let's kill everybody. Nei. Jo da. Alltid bra ting, ja. Candy. Oi, ok. Men vi har jo for mye candy. What? Ja. Ok. Du går bare i en retning når noen går i en retning. Ja, men vanligvis blir det jo stopp. Er ikke her en plass? Jo, men da er vi tilbake til der vi var. Ja, det var den vi tenkte på, kanskje. Kanskje. Men du, når vi startet... Da kom vi ikke... Da gikk vi der. Og så lurte vi på hva er det her for noe? Ja, der kan vi sikkert bruke tau. Husker du det? Det var det. Ja. Jeg er ganske sikker på at det var der. Nå ble vi litt meta her. Meta everything in the world. Candy. Men har vi... Du, hvis du går opp en gang til. Petter. Petter, nå går du opp. Ja, bare fire, ja. Ja, ok. Ja, for jeg tenkte sånn, hvis vi... Men prøv å gå opp en gang til. Prøv å gå opp en gang til. Og så går vi ned igjen, og så drar vi inn der. Bare så vi kan sjekke om vi faktisk har en plass der vi kan få fylt opp candy gratis. Lol, one hit da, ikke engang. Nei, ok. Da hadde vi bare flaks. Jeg slo bare gang på gang. Hold on, la meg bare... Nei, hva sto det på skiltet her? Det er bare hva den plassen er ute. Jeg skal bare... Oi! Hvor var den der... Hvor var hva? Der var det. Hva da? Hva... Den der justeringen av et eller annet, jeg klarer til å... Actionet. Det er... Der, ja. Ok. Men plasseringen her, hva vil det si egentlig? Fordi attack da bare springer rett bort til angripet. Og står helt inn til angripet. Så antar det noe sånt da. Guard? Hva vil guarding si? Du vet ut hvordan det er guarding. At du dekker for angrep og sånt, sikkert. Approach hjelper jo ikke. Approach er at du går nærmere fiender, sånn keep away, at du holder deg unna. Ja. Så hvis du har attack og keep away, så er det sånn slå og spring vekk. Men hvis du har attack og approach... Er det her attack litt og attack masse? Det vet jeg ikke. Men kanskje det der er liksom en sånn... Så det her vil si... Attack masse og guard litt. Nei, det er mer guard enn attack. Jeg mener... Approach masse og guard litt. Ja. Og så approach og guarde, masse. Og så kan du bestemme
sikkert hvor hardt du gjør det med den her. Jeg vet ikke, kan 0 og 1, det vet jeg. Prøv å type 1. Og så auto, ja, så får vi se hva som skjer neste gang, sånn det. Bare litt interessert i å finne ut det. Ikke at jeg har planer om å... attack og keep away, ja. Men du kunne bare type på 0, du? Ja. Kanskje, hvis det er sånn det funker, så er attack og keep away ganske kjekt for dem som er rangers, da. Just check that. Hva er du her for nå? Really? Ja, pusha kapital, pusha kapital. Pusha kapital. Perfectly. Samme som alltid. Ja. Yeah. Alright. La oss sove i stedet. Ja, vent da. Let's sleep. Let's go to sleep, bitches. Not really, må trykke. Yeah. Og så kan du stay, eller hva det er kalt. Yeah. Scrat. Hæ? Ok, prøv å watcha godt. Stay. Ja, stay under watcha godt, ja. Ja, let's sleep. Flaks over tre senger, da. Nei, mitt bare... Skikkelig snorkfrøken, du har blitt til. Nei, ikke frøken! Jo, det vil jeg påstå. Hadde vi lest manualen som Otto sa, så hadde det ikke vært noe frøken, ikke? Nei, kan en. Jeg heter jo Fred og klær meg som en dame. Ja, så du er jo litt av begge deler, skal jeg si. Så du kan være en liten kranglet drittunge som, som nekter å innrømme at du er jente. Bare fordi jeg har langt hår, så sier du jeg er jente, liksom? Nei, jeg bare tipper på deg. Sånn som in real life. Who cares? Jeg sa ikke dette, jeg sa at... Du sa det meg jo, fy faen, nå. Nei, unnskyld, jeg mener ikke sånn. Men vi skal sør for et eller annet, Pandora, ja. Hvor det... Skal vi tilbake? Det er nedover her, da. Garantert. Wow! Der. Beware, goblins. Pass deg for gnoma! They are gnomes. Ja, nå driver jeg angrep noe, og jeg er på auto nå. Ja. Water Palace, Potos Village, Kingdom of Pandora, vi skal sør. Nei, vi skal til Potos. Hæ? Nei, vi skal til Pandora. Kanskje. Hvor er du Potos? Vet ikke. Hvor er det du fikk den informasjonen? Potos, Patos, Pabli Pip, Pop. Nei, det var ikke noe. Lullabed. Bang, bang. Det var også et navn. What? Hæ? Jeg drev å prøve å følge med på logikken bak auto-bevegelsene til karakteren min. Ikke gå på han der. Hvorfor ikke? Siden da spretter vi opp. Du husker ikke det? Pisken jo, jeg husker at det var noe fan. Der. Jeg husker velge hva det var. Nice. Damn, det er så satisfying ut. Men kanskje Odin skader mye mer fordi at den har oppgradert våpenet sitt, ja. Det er sikkert det som er det deal. Maybe, maybe. Jeg må vel rusle til en smed etter hvert, sikkert, og... Ja, komme av den, da. Ja, vel. Det er best å bare nå. Jeg har problemer med å få tak i dem noen gang. Det var faktisk første gangen jeg sleit. Jeg sliter hver gang, jeg. Jeg trykker... Ja. B, som tusen gang. Jeg er med på at det klærlig er en ting å slite med det der, da. Det er nok krokka noe slags å kjenne dem selv inn her. Åh, oh, The Dancing Man. Bare gode vibber og mør i røva. Oi. Hva koster candy her, da? 10. Mindre. Det koster mindre, ja. Hva... Ja, det er med. Din, skal vi kjøpe den? Alt er billigere her. Da kjøper vi en her, altså. Gå tilbake til den drakta. Godondrakta. Kung Fu-drakta, ikke det? Den kunne ikke jeg bruke. Jeg Nei, kan bruke den. Det er du som kan bruke den, ja. Men har jeg den? Du har en sånn, ja. Du har en. Ja, men sjekk armbåndet. Det... Hæ? Armbåndet var det jeg hadde, men jeg tror kanskje du kan bruke det, og Odin kan bruke det. Jeg kan ikke bruke det, ok. Jeg vil bare sjekke om jeg kunne ha noe mer armor her, men nei. Let's go. Jeg tror kanskje det var litt bedre enn det du har, Odin, men ikke så nøye. Har du Odin det samme? Nei, jeg tror noen farger på det. Ja, ok. Så vidt jeg vet. Men hvis jeg skal stå på min skrade hukommelse, så tror jeg det var sånn én mer damage enn sånt. Åja. Eller guard. Grandma has grown?
Hva er det så? Jeg vet ikke, jeg trykte ikke på for å komme videre. Grandma's grown. What? Ok. Hvorfor får jeg lov å lese den første snakke på blad? Jeg trykker en gang. Ja. Jeg har ikke fingeren min på knappen en gang nå, liksom. Det er bare... The grandma's grown. That's it. That's all you gotta know. Bestemor, fint. Flott. Smel. Bestemor har blitt senil og jeg snakker fort. Ja. Nattrakt, damer. Hei, hei. I will push you into a corner and kill. The master's been moping about ever since you took off, miss. Kaller du meg miss? Er jeg en miss, kanskje? Les manualen. Er det her hun kommer fra? Ja, det er ikke hun sier det til meg, da. Men nå kommer ikke jeg meg ut, da. Help. Hæ? Help, sånn. Ja, sånn. Jeg tror de snakker til deg, Rasmus, når de sier miss. For nå sier hun, jeg snakker med henne, men de sier Fred, you're back, så det er du som er herfra. Ok. Det er du som er miss, så det er ikke jeg som er miss, nei. Jeg heter Fred, og en sterk og egenrådig mann. Dame. En mann i dameklær. Kjønnet ditt er mann, prikk, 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 dame. Dad. Oi! Da er det huset ditt her. Du er hjemme nå, Rasmus. Nei, right, altså. I'm not coming back until I find Dalek. Du er jo her, da. Men, ja vel. Så kommer det bare sånn, but Dalek is not real! Så du bare helt crazy. Han godeste Fred. Men push, push all the ladies, push all the ladies. Panna. Panna. What's the matter, panna? Panna har vondt i panna. Panna? Mm-hmm. Panna, ikke? Panna! Panna! Girls. A gangbang kåken. Help my mama and papa. Ok. How? Åja, oh, de har blitt tatt av cursene. Ok. Murder time. Går det an til å bruke sånn restore på dem, eller? Nei... Ja, det er bare sånn. Nei, det var snakk om at det var en sånn curse. Det er sikkert noen sånn questline. Hva heter det, heksa som har laget karma? Ja. Og det er vel hun skal til nå? Hva heter hun vi var til? Wow. Men oi, det her ser ut som plassen vi skal til. Ja. Ja, men vi var jo her i starten også. Sjekker selvhetsen her nå. Sikker på det? Jeg kan ikke huske at vi har skjedd det her. Faceless. Ja, det kan jeg. Single-eyed. Salutes. We don't speak. Det var tøffe masse. We only squeak. Hvor sikker jeg monstrene på statuen, liksom? Jeg er nesten sikker på at jeg ikke har skjedd det her før. Jeg er ganske sikker på at vi var her i starten. I stad? I starten. Men, hvor da? Hva var greia her? Helt i starten. Hva var greia med dette her da? Jeg vet ikke, det er jo folk som er cursed. Har vi vært der? Ok, vi har sikkert vært der når Odin har spilt single player, så har han gått hit mens jeg og Rasmus har vært i en annen samtale og ikke fått ja, med oss. Ja, det må ha skjedd. For det har skjedd mye i starten her, hvor jeg bare... Ja, ja. Hvor Odin bare vandrer rundt og bare vet ikke hva han skal gjøre, og jeg og Rasmus bare bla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 , kuk og sånn. Kuk og sånn. Tror du hva sier han? Tisslur! Why are you talking to me? I don't know anything! Hvorfor kom du inn i huset mitt? I will cook some food! I will kill the candle! Jeg vil ikke ha noe abonnement hos Netcom, gå over vekk! Men... men where to? Her er vel der vi kom fra, ikke? Skulle vi south? Jo, jeg har ment det, men... Tror vi kom fra south, når vi gikk inn i byen? Gjorde det? Er det bare det her vi kom ned? Nei, vi kom ovenifra. Ja, ja, det er det jeg mener. Vi kom ovenifra south. Ja, oven, ja, stemmer. Men da er vi her nord. Igjen? Nå går vi mot vest. Her igjen? Ja, men... Jeg har jo ikke retningssans. Det må være en vei borti her som er nedover, da. Stop jumping away. Ok, du tar det. Come back, yeah. Come back, yeah. I will talk to you. Come back, yeah. Jeg kan ta kiste. Ja. Hva er kiste? Ja. Oh. I dead. Nei, jeg ikke. Kødda bare. Kødda bare. Double. Jeg kødda bare. Skal vi se om denne veien over her? Hør. Ja. Skal vi prøve å liksom komme inn en sånn bytte på angrip opplegg?
Unntak hvis noen bommer da, sånn som jeg gjør fuckings hele tiden. Ja. Men sjekke bortover her om det er noen vei nedover. Har vi vært her, Per? Jeg tror det. Lol. Nei, jeg kjenner meg ikke igjen akkurat her. Å nei. Det virker som om det som bestemmer om du treffer eller ikke, er om du trykker på knappen i riktig tidspunkt, siden ja. Der var jeg langt unna. Og så slo jeg, så traff jeg. Slo i feil retning til og med. Oi. Shroom. Ja, jeg merker nå at jeg har lyst til å sitte hele natten og spille her, liksom. Skal vi sverre hjem til meg og gamere? Ja, det som er så dumt. Da kan vi ta opp, da. Nei, det det som er helvete. Altså, det har vært relativt fort gjort hvis du har hatt et eller annet med HDMI en gang, eller komponenting... Ah, jo. Her, hva mener du? Det capture-kortet har faktisk komponenting en gang. Åja. Ah, shit. Og en overgang til... Kan vi ikke recorde det da, Odin? Er det ikke? Jeg kan ikke noe om du recorder igjen. Nei, men det kan du vise styr med. Ja. Altså, hvis vi skal spille her til Odin for eksempel, så må vi jo først og fremst ta med konsolen, og så må vi ta med Framemeisteren, og så må vi ta med... Åja. Skjønner jeg? Ja, for at det må være tipptopp kvalitet. Stemmer. Ja, og at vi ikke har inputs riktig, tror jeg. Ja. Ja, Framemeisteren... Vi kan jo diskutere det etter episoden her, da. Og se hva vi... Vi kan diskutere pros and cons når vi hodene våre ser utenfor spillet. Ja, gjør det, gjør det. Så finn men, ut om det faktisk fungerer. Det finnes, jeg har en overgang som tar opp komponent. Vi tar det. Og den er bare å plugge rett i Playstationen. Ja. Nå vil jeg prøve å finne ut hvor vi skal. Så hvis vi er til å spille Jak & Daxter, så er det bare å ta med capture-kortet og en PC. Åh, Jak & Daxter! Åh, det driver gamen nå forresten. Jakarairu and Dakarairu. Oh my guri mori mari. Det guri mori mari. Men her har vi vært før, ja. Spiller du import? Eller radio? Jak & Daxter. Hæ? Import? Ja. Hva mener du? Er det amerikansk? Nei. Den versjonen du spiller? Nei. Da kjører jeg på alle. Oi! Til nå når du har en debug-konsol, så får du mye bedre bilde hvis du spiller amerikanske spill. Ja... Jeg vet ikke hvorfor, men Carts har jeg alltid hatt lyst til å ha. Her har jeg vært før. Ja. Nå er jeg på vei nordover. Haunted Forest, Gaia's Navel. Ingen av de plassene skal ut til. Vi skulle til... Ja, vi gikk jo vest. Vi ja, skulle jo skulle igjen da. Men hvordan så dere noen andre plasser? Vi kunne ha gått sørover da. Nei, hvis jeg har sett plasser å gå sør, så hadde jeg gått dit, altså. For jeg har prøvd å lete liksom nederst på skjermene konstant der da. Men vi skulle... Men her borte er det vel ingenting, tror jeg. Sikkert ikke. Nei, det er noe den smeden da, som kanskje dere får oppgradert våpenene deres. Jo, jo, det, ja, det er noe greit nå. Jeg har ikke vært innom noe smed med spydet nå, tror jeg. Ja, vi skal ha gjort det. Let's go. Sure. Retsrugaurirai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 ririrairirirairirairirairirairirairirairirairirairirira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 irir
der vi kom, nei. Vi tilbake til hulene nå, for til å gå til spen. Hvis du lurer til Rasmus. Jaha. Før jeg sjekke om vi kan oppgradere noe. Wow. Jeg føler vi gikk akkurat her i sted, liksom. Det gjorde vi. Vi må ned her, ja. Ja, ja, vi tok en liten runde, da. Ouch. Ja, litt gjør seg. Jeg ble knaflet på av en blomst. Oi! Hva skjedde? Den brukte en special move. Og så sovnet jeg. Ja, skal vi bare fyke rundt og knote litt, og finne ut hvor vi eventuelt... Hva er det som skjer med barn min? En av en. Den har du hatt ganske lenge. Hva mener du? Åja, det skjer når jeg... Åh, kult! Det er auto... Det er stats for når, jeg, når og hvor jeg kan angripe og whatever som foregår med auto-styringen. Vi skal ikke her, vi skal ikke her. Hvor skal vi da? Jeg finner jo ikke noen andre veier å gå. Jo, vi skal ned her. Ok, jo stemmer, vi var på plateau over sted. Ting skjer litt likens, ja, ja. Men det er ikke likens. Jeg blir... Jeg er så forvirret. Der, ja. Nei, dere greier med å ta opp PS2 nå. Det går an, men eller PAL-spill kjører i en sånn bildemåte som heter interlaced.
Og det, er, det blir stygt på opptak, ass. Med pall? Ja, eller generelt alt med interløst, egentlig. Ja. Det er ganske skrapt. Vil du bruke ikke lov boomerang, kan han prøve? Det gjør at bildet liksom bare ser ustabilt ut. Spike, ja. Sverd ikke, øks ikke. Bare hiv det der i... Put my spear in the lava, make it better. Vokshandskene, eller? Jeg har vært kjent å bruke dem. Nei. Vart det oppgradert nå? Ja. Sikkert. Ja, det gikk fra ikke grå til grå. Skal vi sjekke om vi finner en butikk hvor det... Stemmer. Sorry. Oppa der ser det ut som en butikk for. Her er butikk selv. Sorry. Armor? Ja. Det står ikke hvor god den er, gjør det? Den her er dyrere enn den, så jeg regner med at den her er bra. Og den kan jeg ha på meg. Så jeg skal bare sjekke... Og spikes ut fant vi ut, og det kan jeg ha på meg! Oi, der er men, andre ting også. La oss... Jeg stikker den til høyre for deg, Jan. Chainvest. Den her er dyrere. Chainvest kan Petter bruke. Jeg kan bruke den her også, ja. Ah, nice. Ja, det gjør det. Men skal vi sjekke hva vi, for... hva vi har og sånn? Vi har ikke den her, og den... Vi har en av dem. Ja, jeg er... Og den for... bruker du. Og jeg vil også ha en. Ja. Så jeg kjøper den, ja. Og så kjøper jeg den. Ja. Sånn. Og så ser vi hva vi har. Og så hjelm, kanskje? Wristband, hva er 45? Hjelm, ja, den kan du bruke. Ja, jeg kan ta en Robin. Jeg tror jeg har den. Robin kan... Ja, den var dårlig. Det tror jeg har allerede, tror jeg. Ja. Jeg har lest det ordet i alle fall. Vil du ha den her, Odin? Jeg tror jeg har den. Vet du hva kan jeg sjekke? Du kan sjekke, jeg skal bare ta på mitt først. Ja. Hva kommer Odin til å bruke penger på i dag? Ja, du har, jeg har gjerne. Snerk og take away. Så har jeg Sparky. Jeg tror jeg har Sparky. Du har Sparky, så nå tar jeg på Sparky. Så nå tåler jeg mer. Yeah. Og så har jeg den 2 til 4. Det var bra. Sånn. Alright. Nå begynner jeg å bli good to go her, så. Ja. Yeah. Så har alle, bare sjekke om alle sammen har... noe på alle de forskjellige typer itemene. Så alle sammen. Ok, alle har en... 3. Som... Ja. Jeg antar at... Ja, jeg får capen dem. Sånn. Alle har noe på her, ja. Du kan sikkert selge andre skit nå. Ja, sant. Ja. Og her har vi alle 3. Får sjekke dere greiene. Og en til opp. En til en, og en til 4. Åh, kanskje jeg skal kjøpe en sånn da også? Eller kunne jeg brukt den? Sjekke, sjekke. Jeg tror ikke du kunne brukt den. Sjekke, jeg kjøpte det. Ja. Check. Jo, det kan det, ja. Let's go. Hva er ringen? Eller var det av samme type item, kanskje? Den som så like ut, men det var rød? Ja, nei, den ringen... Jeg så den. Den som så som en ring. Den... Det var ikke den her. Rett ned. Den er dårlig. Å, ja, den er rød. Det var den jeg hadde på meg før jeg bytta. Ja. Nei, men sånn, og så skal vi prøve å selge noe. Slight improvement. Skal vi sikkert selge ting? Hvor langt har vi tatt opp nå? 20. Ja, 23, da... faktisk. Det er dagens siste for oss, derfor ble det sånn. Ja. Men ta og kjøp og selge, eller selge litt da. Ja, ta det, ok. Jeg er ikke i et administrativt humør. Humør, jo da, men ikke i form. Der kan du sikkert selge den bananen der. Sell the bandana! Get discounts on banana! Sånn, ja. Altså, opp. Selg det vi ikke har på oss. So what you ain't wearing. Du går rundt med en kommode på ryggen med masse klær, liksom. Ja. For dumt. Ja, det blir for dumt, ass. Så kan vi selge den og den ringen. Ja. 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 Går vi og save og ringer av for kvelden? Save that girl. Ja. Save that girl. Save that king. Åh, sorry. Save that king. Men det er bare inne. Save that king. Ok. Det er synd at det skal være liksom sånn komplisert å ta opp stuff. Ja. Men det er verdsett at ting skjer litt greit uten oss. Ok. Ja. Måtte soundeffekte karakteren min ut, da. Yes. Save game. Du har en ganske heftig gapeanimasjon, ass. Der! Yo papa! Yo papa! Shit, ja, det er ordet en. Gamingfull dag.
Ja. Mye good stuff. Ja. Yes, takk for oss. Takk for oss. Ha det, ha det. Oi, oi, oi. Hei, du, hei, du.